Velkommen. Vi skal nå fortsette med det samme eksempelet. Denne gang skal vi se på to nye begreper, nemlig typetall og gjennomsnitt. Vi tar utgangspunkt igjen i denne karakterstatistikken. Og hvis vi nå skal finne typetall, så ser vi i denne tabellen så har vi karakterene nedover og frekvensen, altså antallet av hver karakter i kolonnen ved siden av. Typetallet, det er rett og slett den karakteren som det er flest av. Så hvis vi setter opp tallmaterialet på den måten her, at vi har karakterene nedover, og antall karakterer i neste kolonne, så vil da typetallet være den karakteren det er flest av. Hvis vi skal regne ut gjennomsnitt, så er det også en ganske grei sak. Kan bli litt grann i regning, men måten man gjør det på er ganske enkel. For å finne ut gjennomsnittet, så må vi gange karakteren med frekvensen. Det må vi gjøre for hver karakter. Så gjennomsnittskarakteren i den klassen her kan vi da skrive som x med en strek over. Den streken her betyr at det er gjennomsnitt, og den x-en betyr at det er karakterene. Så gjennomsnittskarakteren betyr altså det symbolet der sånn. Vi skal nå gange hver karakter med frekvensen, og da ser vi at vi har to enere. Og så må vi gjøre det for hver karakter, og så legge sammen. Pluss 8 toere, pluss, skal vi se, da har vi 7 treere, 7 ganger 3, og så sånn fortsetter vi til vi har kommet gjennom alle 6 karakterene. Vi har 5 firere. Vi har 7 femmere. Og til slutt så har vi 1 sekser. Så da har vi da ganget hver karakter med antallet, og så lagt sammen resultatet for alle sammen. Til slutt så må vi dele på totalt antall karakterer, og vi har til sammen 30 forskjellige karakterer. Hvis vi regner ut det her, så får vi 100 i telleren, og så har vi 30 i nevneren, og dette blir ca. 3,3. Så gjennomsnittskarakteren på den prøven her i denne klassen er altså 3,3.